er inspisient. Så sitter dere og passer på og snakker på organiserer skift og passer at alle på plass. Det er veldig mye å holde styr på. Absolutt mange mikrofoner og mange fallgruver. Kjempesmart opplegg. Det er for å varme opp stemmen. Så det er da rør ned i en flaske. Bare blåser man da og lager lyd. Hei, kapellmester og musikalsk leder. Toppen av musikere jeg har med her, det jo folk fra symfoniorkesteret, fra Russoforsvarets musikkorps, det frilansere fra jazzmiljøet, det liksom toppfolk da. Nå er vi i, Moskva-delingen, tirsdag, tredje forestilling, tredje premiere. Det tredje barnelaget skal ha premiere i dag. Litt karakter og litt sånn sminke, en fin kombinasjon. Nei, nå er det vel under en halvtime, 25 minutter. Og vi er ikke fulltallige, altså. Ja, topp. Vi står og venter. Jeg har ganske god tid for jeg skal hjem, så... Jeg var så foran kommet. Husk å pudre barten din, Hans Petter. I går så fikk jeg sånn kyssemerke etter barten hans på kinnet. Kan du klippe mitt da? Nei. Du klippte på? Ja. Nei. Bare stusse. Ja, det sitter i kroppen mer og mer. Det er ikke sånn at jeg fortsatt, hva skal jeg synge nå? Hva skal jeg gjøre nå? Åh, hva jeg skulle danse igjen nå? Oi, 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 oi. Silje! Kyssestykket som rekker å gå og ta tyggis.